där process kampen igång. Strømsgodset har begynt med en lang ball opp til Lars-Kristoffer Valsvik. Inn fra Stengel. Valsvik høyest. Ender opp I klippene til finske Hugo Keto. Bakrom mot Melkersen. Da kommer I hvert fall på den tøya, så kommer Melkersen forbi, skyter til side for mål. Holder på å kløne det til Jesper Tøye. Ja, spiller seg fint frem her, Sandefjord. Og rett på Viljar Myhra fra Nilsson. Fra Stengel. Ute I returrommet. Og avslutningen på langt over målet til Keto. Andersen. Ja, blir vel feltet. Ikke noe frispark. Stengel fanger opp. Stengel skyter! Og Stengel skutt blir redda. To redninger på rad fra Hugo Keto. Ser vi skutt I stad fra Herman Stengel. Fint doble redning av Keto. Usynlig til nå I denne kampen Sandefjord-spissen. Ut til Grøgaard. Ulland Andersen. Til Danso har lyst til å skyte. Gjør også det. Gir et tur på den Keto Vilsvika. Inn I feltet. Og over Danilo Al-Saed. Og det var det siste som skjedde I denne første omgangen her. Jeg vet ikke om det denne uken imellom her som vi har vært, ikke hatt kamp som gjør at vi ikke riktig 100% på, men det kommer komme nå. Det var andre omgang I gang. Vi setter opp til kommentator Amund Lutnes. Lert ut rett og slett. Prøver å skyte! Og det ikke så dårlig forsøk heller. Stormer fremover her nå, Risan Merk. Bruker Koomson, det en veldig god passning. Kommer seg gjennom! Avslutningen da! Han kommet der I spår! Han til side for mål! For en gigantisk mulighet for hjemmelaget! Her hjemme mot Strømsgodset. Og her da, inn I feltet. Der I spår, over til Koomson. Risa Mørk, skyter, av denne, og så ballen I mål, og Sandefjord tar ledelsen, klarer å krige inn 1-0 inne I 5 meter. Her ser vi det igjen, Risa Mørk avslutter, så får den en svær bue, det et selvmål, det bedt Sørmo. Som bryster den ballen inn I eget mål. Spørsmålet her jo da kanskje om den dytten litt for tøff. Det ser ikke ut at VAR skal se på den. Inn på Markus Mehnert, hentet før sesongen fra Ranheim. Tar ut Halvor Stenevik. Gjort av Koomson. Tar også med seg Pålerød inn foran mål. Han prøver igjen. I stad som byttes ut og inn da, nummer 17. Ny nå I sommer. Logi Tómasson. Hentet fra Vikingur på Island. Lisa Mørk. Velger å skyte. Det god redning av Viljar Myhra. Kjapp avslutning der. Ser vi det igjen. Får litt rom der, Risa Mørk. Da tenker jeg, hvorfor ikke? Her på denne kampen her. Hjørnespark nå fra Strømsgodset. Avslutningen. Over mål. Nå til et nytt hjørnespark. Gjort av Danso.
Her da, Ulland Andersen skyter rett på Hugo Keto. Gir nå plassen sin videre til Alexander U. Tveter. Tar også Sandefjord ut Sander Isan Mørk. Setter inn da på Jeppe Kjær. Veldig spennende å se da hva dansken. Han har med seg U. Tveter. Han har med seg Al-Saed. Bruker sist nevnte. Avslutninga til side for mål. Kjempemulighet igjen for Sandefjord. Ottosson, seks målgivende passninger til nå I Eliteserien. Inn I feltet, avslutninga. En god mulighet igjen for Sandefjord. Måler rød. Inn mot Ruth Tveter, header tilbake til Al-Saed. Han skyter! Synes det ligger en 2-0-skåring I lufta. Dobbelbytte hos Strømsgodset. Elias Hoff Melkersen skal ut. Inn da med Kresnik Krasniki og Ole Kristian Andersen. Ulland Andersen. Frispark. Så det kampens første gule kort. Til Fredrik Kristensen Dahl. Legger seg en mann også bak muren. Blir Ottosson. Direkte skudd! I mål! Sandefjord! Doble ledelsen på hjemmebane! De doble ledelsen på sin egen bursdag! 2 minutter igjen av ordinær tid, og Sandefjord går opp I 2-0. Men den vel fort borte igjen I muren, det ikke det? Viljar Myhra blir jo helt utspilt. Borte I muren. Sandefjord har marginene på sin side. Sandefjord leder 2-0. Og Sandefjord tar et langt steg. Skal settes inn. Ut Alexander Nilsson. Ett minutt av minimum tillagt tid. Og klapper av svensken. Der var Strømsgodset supporterne står. Og kampen, den blåses av. Fire kamper på rad gikk Sandefjord uten å vinne.